Tømming av en tømbar pose. Stå ved siden av eller sett deg på toalettet. Løft opp den tømbare posen litt før du åpner borrelåslukningen, og hold den nederste enden av posen over toalettet. Et tips å legge litt toalettpapir ned i toalettet for å unngå spruting. Når posen tømt, skal du rengjøre åpningen med litt toalettpapir eller en våt serviett. Deretter fester du borrelåsen igjen for å sikre at posen lukket. Ikke la posen bli altfor full. Den vanskeligere å tømme da. Øvelse gjør mester.